Ok. Ja, velkommen til andre forelesning. Vi hadde jo en gruppeøvelse hvor jeg også var til stede, hvor vi diskuterte en del ting. Så jeg skal snakke litt om det også. Men i dag da, så vil ta oss og repetere litt grann. Hovedpunktene, si hva de er fra forrige forelesning. Så avslutter vi kapittel 1 i boka. Så den, må dere, det er ikke alt jeg går igjennom, dere må lese det kapittelet selv, men jeg trekker jo frem hovedpoengene, og så begynner jeg på kapittel 2 og gjør meg kanskje ferdig hvis det rekker det. Så er det noen kommentarer til øvelsene og oppsummering til slutt. Så det var tre ting som i første forelesning snakket jo mye om generelle ting, da, men det var, du må ha tre ting i bakhodet, at det her kurset da handler om business processes, så det er forretning, hva er på norsk, jo høyskolen i Molde, kan vi si en business school, en handelshøyskole, så handler det om å kjøpe og salg, enkelt sett, mellom bedrifter da, og en forretningsprosess, som det her kurset heter, forretningsprosesser og ERP, men en forretningsprosess, det er da viktig at vi kan definisjonen av forretningsprosess. Men hvis du googler det, så finnes det masse definisjoner, sant? Og hva er den riktige? Så da sier jeg, ok, den riktige er den som jeg sier her, for det her kurset sin del. Den står ikke eksakt i boka, for det står ingen definisjon i boka. Men det er litt viktig for oss at vi kan si hva en forretningsprosess er, og hva som ikke er en forretningsprosess. Det var en del av tingene i øvelse 1 da, så vi skulle liksom tenke på hva er en forretningsprosess. Så jeg skal snakke litt om det, så merket når vi hadde den øvelsen og den diskusjonen, så var det litt det var ikke så lett å si hva en forretningsprosess er og hva som ikke er en forretningsprosess. Så derfor er det viktig at vi får med oss det, for ellers blir det jo litt litt sånn slag i luften da, med hva vi mener. Så vi må være helt tydelige på hva vi mener med forretningsprosess. Og det er altså fire moment, bare for å ha sagt det, sant? Så en forretningsprosess, da må dere nevne fire moment når vi snakker om det. Og det er altså noe som vi gjør på jobben, så det er et sett med aktiviteter, det er det ene, sant? Så en forretningsprosess, det er et sett med aktiviteter, noe vi gjør, sant? Og det er også noe spesielt med de, det er at de foregår i minst to avdelinger, sant? Så det, punkt nummer to, det er at det skal foregå minst i to avdelinger, sant? Og det tredje, det er at når du gjør det her, så skal det være, gi som resultat noe da, et produkt eller en tjeneste. Og det fjerde er at det må være for en kunde. Så de tingene må dere huske, de fire momentene. Så greit, og om dere skriver de i rekkefølge, eller hvordan dere gjør det, det er ikke så viktig, men husk det. Og den andre delen av kurset da, som vi også nevnte så vidt, det er altså det med forretningssystem. Og det er et IT-system som støtter forretningsprosessene, og automatiserer de også til en stor grad. Som vi skal se da, og som boka fremmer veldig, så henger de to sammen. Det er umulig å snakke om det ene i praksis uten å snakke om det andre. Og det var essensen i øvelse 1. Og der ble det også litt spørsmål om forelesningene. Så her så går jeg jo gjennom kjernestoff, det som jeg mener er viktigst i boka, for å poengtere det. Men dere må jo lese den selv, og den er tynn, så dere klarer det, sant? Og jeg legger jo alle lysarkene ut på fronten, men jeg gjør det alltid etter forelesningen, sånn jeg ser akkurat hvor mye jeg har gått gjennom. Og forelesningen er jo tilgjengelig på HiMoldeX, og det er jo et system som vi driver og tester ut, samtidig som vi bruker det, så av og til skjer det noe feil, så beklager forrige gang, så hadde lyden gått ut, så det ble stumfilm da. For forelesninger, så det beklager vi, men nå håper jeg det virker. Og av og til så har vi jo gruppeøvelser, sånn som sist, sant? Og så nå fikk noen e-poster da, fra studenter som lurte på om vi ikke kunne ha gruppeøvelser nå på HiMoldeX, for at de hadde ikke tid til å komme. Så det blir å prøve neste gang da, hvis det ikke er noen store protester. Så det er jo bra, hvis du gjør det. Og da er det øvelsene og hjelpelærerne, så det er jo 10 øvelser dere skal gjennom. Vi har hatt en allerede, så nå i dag
efter det här så lägger jag ut övelse 2. Och de må vara indivert torsdag klockan 14. Har ändrat det lite nu på grund av hjälpeläraren. Så var klockan 12 sist och klockan 14 alltså helt klart inte klockan 24, men 12 alltså 24, men klockan 14. Ingen försinkelse godtas. Ingen försinkelse godtas. Så men det betyder inte att det är hopplöst hvis du inte har gjort det, för att hvis du inte får godkänt så får du rätt upp och leverera på nytt. Så är du skickligt pressad på tid, så bara leverera ett eller annat. Så press dig till oss och gör ett eller annat och så får du en chans till, men inte låt vara att leverera in. Sant? Och för du får gå upp till examen så må alla övelserna vara godkänt. Så jag får lista oss hjälplärarna och så sänder in de som står på listan och sänder in till examenskontoret och så tar de sig resten då. Så hvis du inte står på den listan med alla godkänt så får du inte ta examen. Och hjälplärarna, det är Maria Svane, masterstudent, som har tagit kurser för och varit hjälplärare för. Så hon är då tillgänglig på torsdagar och vi har e-post på rum och annonseras på fronter. Ja, hon sitter på 075. Jag ska lägga det in på fronter också. Så vi är där på varje torsdag då. 2 timmar, men så kan du också nås på e-post och du kan säkert möta i gången eller sådana ting. Och till så är det annan hjälplärare, Mickey Bar Otterlei, och tillgänglig huvudsakligen via e-post. Det går också an att möta här då, men hon sitter mest hemma. Och ellers är selvfølgelig jag också, jag sitter ju rätt på andra sidan gången här, så bara kom in om istället för andra då. Dere lurer på. Så den här boka, det är ju ett införingskurs i förrättningsprocessen, så hur ska vi läsa den här boka? Det är ju massa begrepp och den är lite sån sömndysten, visst ni inte är speciellt intresserade. Och kommer nästa begrepp och allt är på engelsk. Sant? Men den är egentligen har en del väldigt bra ting här som gör det lättare. För exempel då, i slutet av vart kapitel så står det key terms. Och så står det review questions. Så hvis den före en börjar läsa, bara slår upp på det. Så skriv dina. Det vill gör det enklare, för då kan du bara skriva ner det här och så då har du något du letar efter när du läser nedover då. Då får du i vart fall med dig essensen. Sant? Så ser du när du läser nedover, så jag försöker skönja vad de menar med de huvudbegreppen. Och sen om det inte är helt ja, det är nog något som cirka vad menar vi med för exempel okej, okay, nu ska vi snacka lite mer om en balance sheet står det här då key terms i kapitel 1 balansräkenskapet. Vad är det balansräkenskapet? Ska vi snacka lite om idag. Men sån det mår sen om ni inte kan alla detaljer av räkenskap som är vite som cirka vad vi menar med det här kurset. Tillsvarande business process som jag sagt. Så vidare så står många som key terms. Så skriv några stickord ner. Så gör det här för vart kapitel så blir det lite lättare att läsa boken. Ja, och det är ju någon som kanske inte är vant att läsa engelsk. Särskilt det första året då, det är alla IT-kurserna är på engelska, men det som är nästan alltid med sån med engelsk litteratur, det är att den första kapitlet här så har det en viss terminologi och den blir brukt om igen och om igen och om igen genom hela boken. Så hvis du bruker litt ekstra tid i begynnelsen, slå på ordene i begynnelsen, prøv å få en viss forståelse av det, så er det ikke noe særlig nytt resten av boka da. Så kapittel 1 er der de fleste nye begrepene er. Så da, hvis du jobber litt ekstra i begynnelsen, så bør det ikke være noe problem. Så var det øvelse 1, noen kommentarer, og dere må gjerne komme med spørsmål. Vi kan ta lite sånt som det kom när vi hade den övelsen sist då, så blev fick jag lite feeling med vad som kunde vara vanskligt i förhåll till det jag önskade få fram övelsen då. En av de tingarna var ju att jag delte ut en artikel som heter tid för bättre processer, en avisartikel. Och det var för att få er att reflektera lite över vad som står där och påståendet som står där. Och i vart fall för mig så är jag lite upptatt av det då, så syns jag någon av de påståendena var helt ja hårresande närmast då, går det an att säga något sånt och sånt, men någon var jag helt enig. Så det var lite som för att okej, det här tar vi och diskuterar lite bara och ser, men jag skönjer ju att för många som aldrig har tänkt något särskilt på förrättningsprocessen, så jag kan så det säkert rätt det som står här eller ja, det är inte gott att veta rätt och slett. Så därför vill jag nämna lite om det här då. Och det ene spørsmålet då som jag så det var det här som var nämnt i artikeln då sätter spørsmål vid RP tog jag väl och klippte det ut
Her ja, fra artikkel. Skal vi lese det her rolig sammen? Det er jo det som var i den utdelte artikkelen. Behovet for prosessforbedring setter et stort spørsmål ved nytten av forretningssystemer, det vil si ERP, Enterprise Resource Planning. Målet er å sørge for effektiv håndtering av de vanligste forretningsprosessene i virksomheten. Men forretningssystemet tar seg av grunnleggende forretningsfunksjoner mer enn forretningsprosesser. Funksjonen for håndtering av regnskapsbilag i systemet sier eksempelvis lite om hvordan regnskapsprosessene bør utføres. ERP dekker ikke prosessene fra ende til ende, hevder Dag Norheim. Og det er akkurat det motsatte av det som står i boka da. Så, men det spurte jeg ikke eksplisitt om, det regner med at dere på en måte tenkte da, og just, eller kommenterte. Men nå bare sier jeg det helt klart, for jeg skjønner jo at det er en del som ikke har tenkt på det her, og selvfølgelig ikke har lest boka enda, men etter hvert så vil jo det her bli helt tydelig. Så for å få det helt klart da, så det er i direkte kontrast med boka og ERP-system. For en primær oppgave med ERP-systemene skal vi se, er akkurat det, å håndtere såkalt ende-til-ende prosesser, hva vi nå mener med det. Og det vil vi se etter hvert da. Men det som er det at det går imellom to avdelinger minst. Sant? Sånn at, som vi sa i definisjonen, så for eksempel i kapittel 3 så heter innkjøpsforretningsprosessen, den kalles requisition to pay. Det betyr helt ifra en forespørsel til du har betalt. Forespørsel om innkjøp til du har betalt innkjøp. Så går det gjennom kan være fra lageravdeling, innkjøpsavdeling til økonomiavdeling. Tilsvarende i salgsprosessen står det order to cash, fra du tar en salgsordre til lager en salgsordre til du har mottatt kontanter. Og produksjonsprosessen, plan to produce, fra du har planlagt produksjon til du er ferdig produsert, og så videre. Så det står flere eksempler. Så hele boka, hele faget egentlig gjennomsyrer at det er en ende til ende. Det er det som er kjernen i det her. Så den avisartikkelen, det var grunnen til at jeg delte den ut, at det skulle provosere litt, så nå har vi det tydelig at det gjør det på enkelte ting. Og da klippet ut noen som jeg synes var helt sentralt, som står i boka da, som er viktig om det som ble spurt om også da, i boka andre, nei, på øvelsene om funksjonell organisasjonsstruktur og forretningsprosesser. For det ble jo spurt noe om hva er en funksjonell organisasjonsstruktur, og så må det jo forholde seg til forretningsprosesser som vi holder på med. Så jeg forklarer det clearly then. The procurement and fulfillment processes consist of activities that occur in different, seemingly unrelated functions or departments. In other words, these processes are cross-functional. No single group of function is responsible for their execution. For the processes to be successfully completed, then, the company must rely on each functional group to execute its individual steps in the process. Så det er viktig å lese den sakte og tenke på hva som står der. Skal vi se litt på hvor, og det var det som er knyttet opp til din øvelsen da, øvelse 1. Hvorfor benyttes, og spørsmålet der var, hvorfor benyttes funksjonelle organisasjonsstrukturer? Og det står i boka da, og det var for å håndtere kompleksiteten i store organisasjoner. Veldig kort sagt, og i tillegg, hvis du da spesialiserer deg for eksempel på innkjøp, så blir det utrolig god innkjøp, selvfølgelig, at det hever kvaliteten, så hver oppgave blir utført svært bra. Så innkjøpsavdelingen din med innkjøp, og så videre. Men så kommer hovedpoenget da, at den her funksjonelle organisasjonsstrukturen, den fører til at alle sitter og jobber med sitt, og ser ikke helheten, mens forretningsprosessene, det er akkurat det som er definert, de går på tvers av avdelingene, sånn at de går i to eller flere avdelinger, så det er derfor det oppstår sånne kurs og det her, og for at det er det vi holder på med egentlig. Så det står ganske mye om det i boka da, og da sier de at en funksjonell organisasjonsstruktur, den kan ofte medføre det som heter siloeffekten. Det vil si at alle jobber mest med sitt uten å tenke på bedriftens hele. Så du får sånn boss-tenking. Men det motvirkes da ved å styre forretningsprosessene, det som sto om i artikkelen da, det de må ha mer fokus på, business process management. For det går på tvers
av avdelingene, og det, for å få det til da, så er det i praksis helt uvurderlig å ha ERP-system eller datasystem som passer på at informasjon flyter mellom avdelingene. Ja. Så jeg uthevet noe her, så det står ganske godt. Men the major challenge facing organizations then is to effectively coordinate the activities among the different functions or departments. Og det er business process management hjulpet av ERP-systemer. For det jeg nevnte også sist, at hvis dere jobber i en bedrift, eller foreldrene deres jobber i en bedrift, eller noen dere kjenner, så jobber de typisk i en avdeling. Så hvis man kjenner noen som jobber med salg, for eksempel, så er det greit, så kan du spørre hva de jobber med. Og noen av dere hadde jo jobbet med det. Men så kan du spørre dem, hvem er det som er egentlig ansvarlig for salgsprosessen? At alt i salgsprosessen er håndtert. Du lager en salgsordre, vi plukker fra lagret, det blir sendt ut en faktura, og pengene blir mottatt. Ja, det er jo, så begynner det da. Det er typisk sånn at hver avdeling er ansvarlig for sin del. Men hvem er det som passer på at alt flyter bra fra ende til ende? Husker dere vi snakket om det? Hvem er det som er ansvarlig for det? Ja. Du er daglig leder, han er ansvarlig for alt som foregår i bedriften da. Men det er vanskelig å gå bort til daglig leder og si, du, den innkjøpsordren 649, hvor blir det den? Kan vi snakke? Altså, han har ikke peiling på det selvfølgelig. Ja, så du må gå inn på innkjøp, for eksempel. Hvis det er innkjøpsordre, så går du bort til innkjøpssjefen, og så kanskje han vet det hvis det spørs hvor stor bedriften er da. Eller han vet i hvert fall hvem han skal spørre. Eller kanskje han klapper på tastaturet og sier innkjøpsordre, hva hvis han nummeret var, og så slår han opp i SAP eller et system. Da finner han jo innkjøpsordren. Men vet han om han har betalt, eller hvordan finner han ut det? Hvem er det som er ansvarlig for å passe på at alt det her henger sammen? På IT? Ja. I systemet? Ja, men hvis noen ikke, for eksempel du selger noe da, og da vil du jo ha penger for det du har solgt, så du sender faktura, og dagene går, kommer ikke inn av penger. Noen må håndtere det. Ja, så det gjør de typisk for økonomifunksjonen. Eller hvis du har solgt noe da, men så blir ikke det varene sendt ut. Hvorfor blir de ikke sendt ut? Og når hva er det som skjer? Hvorfor blir de ikke sendt ut? Hvem kan det, hvordan skulle den fått tak i? Det er ingen distribusjon. Ja, nei, du vet alt om det. Men det som er problemet ofte i bedrifter er at det stopper opp på ulike punkt. For at det er ingen som egentlig har sånn operativt ansvar for hele prosessen ofte. Men mange bedrifter prøver å få sånn prosessansvarlig, og de jobber jo med prosess. Business process management, det å styre de. Og det finnes mye fancy verktøy for å hjelpe oss da, etter hvert. Det finnes workflow management, så hvis du ikke har gjort jobben din, så piper det. Har du husket å sjekke innkjøpsordren? Kunne få en melding på mobilen, for eksempel. Og så videre. Så, nå er det, så systemet hjelper oss ofte, men det er ofte ikke en person som er ansvarlig. Og derfor så er det hoved, a major challenge facing organizations is to effectively coordinate the activities among the different functions or departments. Så det å få de her avdelingene til å jobbe sammen på en best mulig måte, det er det det handler om her da. Det er det som er kjernen i det her kurset da. Og det blir sånn selvfølgelig at in today's business reality, the process view and ICT cannot be separated. Så det er helt umulig å drive en bedrift uten et IT-system. Så det å snakke om forretningsprosesser uten å snakke om IT-system, det er nesten umulig i praksis. Du kan jo gjøre det, men i praksis så fungerer det ikke sånn. Og motsatt, et IT-system, administrativt IT-system, det er ikke så særlig vits å snakke om det hvis du ikke snakker om hva det brukes til. Så de er helt, veldig tett koblet sammen. Yes. Skal vi se, så det var noen kommentarer til de øvelsene, eller hovedpoeng. Er det noen andre som synes noe var helt gresk, eller et eller annet med øvelsene? Det var greit.
Er det noen som har fått noen kommentarer fra hjelpelærerne? Du må sjekke, ja. Gå inn på front der. Se om det er godkjent eller ikke, og de har antagelig i hvert fall tatt de fleste. Og da står det kommentarer eventuelt. Så nå i innledningen så er det jo i kapittel 1 veldig høytflyvende og generelt, men vi prøver å fokusere på noen hovedpunkt. Så vi ser jo hvordan bedriften som helhet fungerer, og for en bedrift så er økonomien helt sentralt selvfølgelig. Så vi er nødt til å se litt grann på regnskap og på økonomi. Så det du gjør når du er en dag på jobben, det du gjør, hvilken effekt har det for bedriften, hvilken effekt har det på regnskapet? Det må du vite. For det er viktig å forstå den finansielle virkningen da, det du gjør har. Og det er litt med det som du innleder med, hva er det vi egentlig skal lære? Jo, du må ha sånne strategiske egenskaper, som heter på fint da. Strategiske egenskaper til å forstå hele bedriften, hvordan alt henger sammen. Så hvis du gjør noe, hva skjer økonomisk? Det er veldig viktig å vite. Og selvfølgelig en bedriftens finansielle situasjon, den vises i regnskapet. Og sånn som det er, når vi kjøper og selger noe som bedrift, så er det lov å si at ok, er du en bedrift, så er du nødt til å føre regnskap med alt du gjør. All ekstern aktivitet, kjøp og salg, og det offentlige godkjente regnskap, sant? Så det er ikke sånn som når vi går i butikken og kjøper noe, så gjør vi jo det, så det høres jo veldig enkelt ut å kjøpe og selge noe, sant? Men det her er mellom bedrifter. Det er det vi fokuserer på, kjøp og salg mellom bedrifter. Og det er veldig strengt regulert, og masse regler knyttet opp til det, blant annet regnskapsplikt og hvordan det skal føres. Og vi toucher bare så vidt borti det, men igjen så er det sånn at ok, du skjønner liksom, ja, det er sånn det foregår, ja. Og så ser du eksempler på papiret her nå etter hvert, så vil du se på eksempler, og så vil vi se bruke et ferdig system som bedrifter bruker, med en ferdig satt opp bedrift, hvor vi legger inn ting, og så ser vi hva som skjer når vi gjør ting. Så hvis du vet sånn i bakhodet hva egentlig er ute etter, åja, vi skal se effekten på regnskapet, så slår du på skjermen og ser, åja, sånn er det, når du selger noe eller kjøper noe. Så er det enklere, så det er ikke så vanskelig, men det er klart, det må settes i system. Og det, basisen for det her, det er at oppdatering av regnskapet skal skje etter loven hver gang du utveksler et eller annet av verdi med omverdenen. Og for oss så har vi jo forenklet alt mye, så det gjør det lett å plukke ut og så i noen eksempler her da. Så hvis vi nå ser på innkjøpsprosessen som jeg nevnte forrige gang, så har vi sagt at den for oss nå, sånn som vi ser på det, så har den bare 5 steg. At du lager en innkjøpsrekvisisjon, å lage og sende ut en innkjøpsordre til en eller annen bedrift, så går det noe i viss tid da, så mottar du varene, og så mottar du en faktura, så sender du betalingen. Det finnes mange varianter, men vi ser på det sånn, sant? Og hvilken av de her 5 stegene er det som er utveksling av verdi? Og hvor i regnskapet skal det føres? Det kommer jo til i kapittel 3 og 4 utover, så det må vi vite. Så det er jo ikke hvert steg, lage en innkjøpsrekvisisjon for eksempel, det er ikke noe utveksling av verdier med omverdenen. Og så må vi vite litt om regnskap når vi skal føre det her i regnskapet, så det er hovedsakelig 2 typer regnskap som det er krav om, som det føres fra loven. At det er resultatregnskap, og så er balanseregnskap. Og de uttrykker den finansielle situasjonen for bedriftene og for omverdenen. Det betyr at hvis du kommer bort til en bedrift, og så lurer på hvordan går det med denne bedriften, da, så ber du om å få se regnskapet. Og da ber du om å se balanseregnskapet og resultatregnskapet. Så at resultatregnskapet, det sier resultatet ditt for en viss periode. Hvor mye solgte du for forrige måned, for eksempel, eller forrige år, pluss eller minus. Så det er bare hvor mye going business, hvor bra er det. Balanseregnskapet sier alle eiendelene dine. Hvor mye eier du? Hva er balansen i selskapet? Verdien, totalverdien av selskapet. Så dette er for en periode, dette er for et øyeblikksbilde.
men vi skal se litt på de nå. Så vi forenkler veldig da, så det her blir helt banalt, men samtidig så får dere veldig god feeling med akkurat forskjellen på de to regnskapene, og utifra det så vil dere kunne nøste resten da, og hvis dere har regnskap fra før så blir det jo veldig bra. Så for eksempel, når en bedrift, eller du når du jobber i en bedrift og utfører steget motta varene, du står på lagret, så mottar du åpne esker, kommer inn av varer, og da må du gjøre en del ting med det, og du åpner esker og sjekker at det er riktig i henhold til pakkseddel og det du har bestilt og så videre da. Men akkurat i det du gjør det, da har du utvekslet en verdi med omverdenen, så det er jo en fysisk jobb, du slenter bort og gjør det der, og det er jo greit. Men det er ikke der for oss nå, så er det essensen i at ok, du har mottatt en verdi fra omverdenen, det får effekt på regnskapet. Akkurat i det du mottar varen, så spretter ting opp og ned i regnskapet til bedriften. Sant? Og da har du pådratt en økonomisk forpliktelse til å betale leverandøren. Så selv om du står på lageret og gjør en triviell ting, så vet du ok, i det øyeblikket varen er mottatt, og du har godkjent dem, sånn og sånn, Så har det effekt på regnskapet. Og selvfølgelig, det du mottar varene, da har du en forpliktelse til å betale de, så leverandørgjelda di, gjelda til leverandøren da, som vi kaller det, accounts payable, i balanseregnskapet, den øker. Vi kommer tilbake til det, jeg bare viser et eksempel på hvordan vi går frem. Og sånn, i boka så gjør den veldig enkelt, den sier ok, hvis det er sånn at du kjøper inn noe, så setter jeg en pil ved siden av, og så beløper accounts payable, gjelder til liabilities, gjeld til leverandører, må øke med det beløpet du har kjøpt for. Og vi skal også selvfølgelig se det i ERP-systemet. Men sånn som du kjøper inn noe da, så øker jo gjelden din til selskapet, men samtidig så har du jo fått noe som du legger på lagret, så i dette tilfellet tenker du at du kjøper inn til lager, og da vil også verdien av lagret øke tilsvarende, og så videre. Så sånn er det, når vi gjør operasjonene så vil vi jo tegne litt av pil og så skrive et tall bak, og det er så i kapittel 1 nå så bare nevnes det, så nå ser vi på det, og så bruker vi det senere. Så behøver ikke å pugge noe av det her nå, bare se, prøv å forstå, ok, to regnskap, hva som skjer, jo går litt opp og ned etter om du betaler eller får inn penger. Så det er på det nivået, men vi må forstå begrepene. Så gå gjennom det. Og de to regnskapene, det ene er jo altså balanseregnskapet, så for dere som hadde regnskap før, så er jo det trivielt. Hvis ikke dere hadde før, så bør dere ta det, for det er alltid nyttig. Men da er det sånn at det gir den finansielle situasjonen for en bedrift på et gitt tidspunkt. Det er jo typisk årsavslutning eller et eller annet sånt da. Men du kan på et hvert tidspunkt gå inn i regnskapssystemet og se verdien av regnskapet med av firmaet. Hvor mye bedriften eier på et gitt tidspunkt, eiendeler eller assets på engelsk. Hvor mye gjelder bedriften har på et gitt tidspunkt, liabilities. Og hvor mye egenkapital bedriften har på et tidspunkt. Egenkapital, equity, aksjekapital og sånt som er skutt inn. Og da står det i boka da, side 25, en sånn figur som viser et balanseregnskap. Og da har jeg bare oversatt hvert begrep her, så vi må bare se gjennom det. Assets, eiendeler, og det er kontanter som du eventuelt har. Accounts receivable, kundefordringer. Det er noen som skylder deg penger, så står det beløpet der. Lagerbeholdning, inventory, og da har du ulike typer lager, typisk en bedrift. Sant? Du har råmateriale hvis det er en produksjonsbedrift, så har du halvferdige eller halvfabrikater. Finished goods, ferdigvarer. Så har du alt du eier da, assets, sant? Eiendeler, du har bygninger, anlegg, utstyr. Så summerer du alt det her, så får du summen av alt du eier over balanselinje, og under så har du da gjeld, det du skylder. Hva er det du skylder? Jo, du har leverandørgjeld. Du har kjøpt inn noe, men du har ikke betalt det. Det er typisk kortsiktig, for du må jo betale det. Lån, du har en langsiktig gjeld. Sum, det du skylder penger. Så har du egenkapital, altså det aksjeeierne, eierne av selskapet har skutt inn, typisk aksjekapitalen. Det skylder du jo egentlig
til de som eier selskapet, så det blir ført som gjeld. Og hvis du har hatt overskudd fra salg og sånn, så ikke alltid du betaler det ut med en gang, da, så det gjerne kalles retained earnings, eller tilbakeholdt overskudd. Ja, så summen av eiendelen har vi sum av gjeld pluss egenkapitalen, og det er jo balansen. Så det var balanseregnskapet. Ja, merk det var en liten trykkfeil der, men det berører ikke oss så mye, så jeg går ikke inn på det, men dere, hvis dere grubler på det, så kan dere se på det. Så vi tar det andre regnskapet, som altså er resultatregnskapet, og det på engelsk income statement, resultat, income, inntekt, eller profit and loss, du tjener eller taper. Så det viser da hva som foregår i en periode, hvor mye, hvordan gikk det forrige uke for eksempel, eller i fjor. Så det er tidsperioden en ser på, hvordan gikk det, og da er det typisk, altså det er jo salg en fokuserer på, så om en eier mye eller lite eller sånn, bryr en seg ingenting om, en ser kun på hvordan går det nå, hvordan går det med bedriften i det, eller for den perioden, hvor mye tjente du i perioden, hvor mye kostet det, altså du må jo da trekke fra kostnaden selvfølgelig da, hvor mye du selger for, hvor mye det kostet å gjøre det salget, og da får du netto inntekter, inntekter min kostnader, så det er veldig enkelt. Og da har du også på samme sida, eller neste sida var det vel, side 24, tegnet opp resultatregnskapet, som ekstremt forenklet er det jo. Men likevel, vi forstår ideen, det er inntekter og utgifter, sant? Revenues, expenses, inntekter, eller utgifter, kostnader da. Og da ser vi her, revenues from sales, salgsinntekt, så kan det jo være andre inntekter da, renteinntekter eller jeg vet ikke. Får du summen, så har du masse utgifter, kostnadene er ved, akkurat ved de varene du har solgt, og da har du salgskostnader, lønn og generelle administrative kostnader, masse her nedover, sant? Totale kostnader. Og resultatet her da blir jo da den såkalt bottom line eller bunnlinja, er du i pluss eller minus for den perioden, forrige uke, tjente du eller tappte du? Da kan du bare trykke på noen par knapper i regnskapet i SAP, så vil du se hvordan går det. Får du vite hvis du vet hva du skal se etter. Så det ser jo kanskje mye ut, sant? Men jeg her så forenkler vi det enda mer enn de her figurerne, så det blir helt ekstremt enkelt. På resultatregnskapet så ser vi bare på to ting. Vi ser inntekter fra salg og kostnader ved salg, og det er oppgitt, så vi begynner ikke å regne på noe eller noe. Jeg bare spør, ok, hvis du kjøper inn noe, for eksempel, eller nei, her er det jo salg da, hvis du selger noe, hva er inntektene, og da blir beløpene stort sett oppgitt, og hva er kostnadene, og det blir ofte oppgitt, så vi vite, bare vite at ok, det er resultatregnskap og sånn og sånn. Tilsvarende for balanseregnskapet ser vi bare på de boka, tar bare for seg de som er uthevet skrift på her, kontantbeholdninger, kundefordringer og lager, og leverandørgjeld og tilbakeholdt overskudd, den der brukes ikke noe særlig. Den brukes ikke, men den står uthevet, så jeg vet ikke, de har kanskje tenkt å bruke. Så det forenkler det ekstremt mye da, så det er egentlig bare to poster i resultatregnskapet og fem egentlig i balanseregnskapet som vi skal forholde oss til. Men vi skjønner bakteppet for det, og det er viktig at vi forstår at det vi gjør har en effekt på regnskapet, og at vi kan finne ut hvilken effekt det er. Og hvis den går litt inn i det her, så vet den jo at det ikke er tilfellig. Regnskapene følger jo, alle regnskap ser omtrent like ut, sant? Fordi en kontoplan, chart of accounts, regnskapene er bygd opp etter en kontoplan, en plan for hvordan inntekter og utgifter skal vises. Så det er litt forskjellig fra ulike typer bransjer da. Men det er jo sånn dere lærer hvis dere tar andre kurs her eller andre steder. Så det går ikke vi inn på, men vi skjønner at det er et bakteppe. Og det som skjer nå gradvis, det er at det blir likere og likere. Så vi snakker om at harmonisering av lover og regler. Sant? Så i EU så har de likere og likere regler for hvordan du skal føre regnskap. Sånn at når du leser et regnskap, så skjønner du om de tjener penger eller ikke. Mange prøver jo å skjule det, sant? Eller har lyst til det av og til. Men det blir likere og likere regler. Det er litt forskjellig fra USA og Europa, men det blir likere og likere, og resten av verden også. Og de følger stort sett
samme måten å gjøre det på. Så den her jo amerikansk lærebok, så det kanskje litt forskjellig, jeg vet ikke, for jeg har ikke regnskap, så, men det antageligvis litt forskjellig fra akkurat sånn som det i Norge, men i hovedsak så er det likt. Så det vi må vite det at betingelser for at du skal ha noen regnskapsmessig virkning på det du gjør, det at du må involvere en ekstern partner, og det betyr alltid en kunde eller en leverandør i våre tilfelle. Det er de hovedeksterne partnerne, ikke myndigheter og sånne ting som en kunne tenke seg, eller logistikkleverandører eller sånne med transportører og sånt, men her er det en kunde og en leverandør. Og vi utveksler noe av verdi, kjøp, salg, motbetaling eller betale. Ja, og det var veldig generelt om regnskap og hvordan vi skal bruke det. Og så er det andre delen av det her, det er jo at vi skal bruke et datasystem for å holde styr på tingene. Og det er jo utrolig mange datasystem, sant? Så vi må prøve å få et forhold til det. Hva er det for noe? Det er jo så svære, og hvordan skal vi forstå det her? Så hver enkelt ting er veldig enkel, men når vi setter de sammen så blir det uoversiktlig. Så litt av ideen i her kurset da, det er å prøve å se på det store bildet og så zoome inn på noen helt konkrete ting som du sitter og gjør når du taster på maskiner. Så du har det store bildet og så ser du de bittesmå tingene. Men når du gjør det helt derifra og ned, så vil du forstå hvordan det henger sammen. Og det vi ser på er jo forretningssystem. Vi ser ikke på, det finnes jo mange typer datasystem. I tillegg til de vi bruker til å kjøpe og selge ting, så finnes det jo for eksempel en bil, har jo masse datasystem som styrer motoren og alt mulig rart. Sant? Men de ser ikke vi på. Vi ser på sånne forretningssystem, altså kontor, ja, forretningssystem som støtter handel. Og utviklingen av de her systemene over de siste 10 årene, det er noe av de viktigste fremskrittene i bedriftenes bruk av IT. Sant? Så det å komme inn i en bedrift som ikke har et sånn moderne forretningssystem, det er utrolig sjeldent du gjør, i hvert fall større bedrifter. Så alle har et sånt system. Og forretningssystemet støtter og automatiserer forretningsprosesser. Det de gjør, de støtter de, og de gjør de faktisk automatisere de helt ved å integrere funksjonsområder og dele data i hele organisasjonen. For hva er det for noe? Så da må vi tenke på, ok, det støtter å automatisere forretningsprosesser. Så vi vil jo gå gjennom for eksempel innkjøp. Sant? Du fyller ut en innkjøpsordre, sender den til noen. Men hvis du hver dag da skal kjøpe inn, la oss si du kjøper inn kladdar til høyskolen da, og hver dag fyller inn innkjøpsordre, og så sender han, og den på andre siden sitter akkurat og mottar, og da kommer den innkjøpsordren igjen, fyller inn, sitter sånn hver dag, gjør egentlig det samme. Så etter hvert så skjønner jeg at det er et stort potensial her for å bare la maskinen gjøre, ok, når det er litt lite på lager, så sendes innkjøpsordren automatisk, og på andre siden så er det noen som automatisk svarer og sender varene. Så det finnes jo mange sånne system. Så mange av prosessene i dag er faktisk automatisert, og deler av de også. Så litt av utfordringen når du setter ned foran systemet, det er plutselig, oi, hva er det som foregår her da? Du hadde jo for eksempel lagt inn en produksjonsordre, du skulle produsere noe. Så i SAP så vil du se, du skal produsere noe, en sykkel for eksempel, som vi har holdt på med. Og så plutselig kommer det ut 20 innkjøpsordrer. Hva er det som foregår? Du holdt på å skal produsere, men da ser du, ok, det var lite på lager av det og det, så det genererer systemet automatisk masse innkjøpsordrer. Som du da må sende ut. Det kunne gått automatisk ut også, men det gjør det ikke i vårt tilfelle. Men det er jo veldig, hvis du ikke vet helt, hvis man bare sitter og jobber og ikke skjønner helt forretningsprosessen, så blir det veldig sånn, oi, sånn overwhelming, her er det en ikke rør. Sant? Så hvis du kommer inn i en bedrift og sier, bare sjekk i SAP-systemet, ikke rør systemet, liksom, vi prøver å unngå å bruke systemet, av og til er det sånn. Og det er litt sånn, for at det er jo, du er litt sånn, du vet ikke helt hva som foregår, for det skjer så mye bak kulissene på en måte da. Men det er jo veldig viktig å vite det, og hvis du vet det så kan du gjøre en utrolig mye bedre jobb.
Så det kapittel 2, og nå jo 5 på, så det passer egentlig bra å ta en pause nå, for nå skal vi snakke da litt om forretningssystem. Vi begynner på det. Så da møtes vi 10 over da. For nå jo 5 på 10, så vi møtes 10 over 10.